Come on, Spotify. You so slow, motherfucker. Hei sånn oppsann, mitt navn er Mikael, og ja, i dag så gjør vi en helt sånn ny slags video for litt variasjon i vloggene mine, og ja. I dag så er det few of my favorites ting. Det er forskjellige reglene er som, det er 20 forskjellige kategorier, og på dem så skal du si tre forskjellige ting. Satser på at jeg klarer tre forskjellige ting på alle. Og så skal egentlig videoen være under 3 minutter. Jeg tviler egentlig på at jeg kommer til å klare det, men jeg skal gjøre mitt beste. Så, ja, vi kan egentlig bare starte med nummer 1. Det er produkter. Mine tre favorittprodukter. Hva går det? Hårvoksen min, Define min, iPhone min, hvis det går under. Og vi tar Astro. Astro A40-en mine. Nummer 2, kategori 2, er food, altså mat. Mine tre favorittmat er kebab, pizza og kjøttkake i brun saus. Nummer 3 da, mine tre favorittplasser, det må være hjemmen her, fotballbanen og Paris. Ting jeg ville ha ting jeg ville ha savnet, ja det, på norsk. Det er familien min, slash venner, fotball, YouTube. Ting jeg gjør når jeg kjeder meg, sjekker kjøleskapet om det er noe mat, se på YouTube eller se på Netflix. Ting jeg liker å gjøre når det er sol ut, det må være spille fotball, være ute med venner og kanskje drikke eller ja, feste eller noe, whatever, ja. Og bad. Mine topp 3 filmer, Live on Edge Tomorrow, Sex Tape, Star Wars. Nummer 1 eller annet. Mine topp 3 sanger er Surrender. Styggen på ryggen. Colors av Headhunters. Jeg legger en link i beskrivelsen til YouTube-video av de sangene. Mine topp 3 brands, altså merker, det må jeg burn, Apple, Windows, Microsoft, I don't know, ja, vi sier det, utendørs, ting jeg liker, ja. Fotball, sykkel og ski, ja, tennis går under der også. Topp 3 events, jeg gjør ikke noe mye på events da, men Spillexpo, TG og Tryvann. Hvis dere ikke vet hva Tryvann er, så er det et russetreff. Nummer 12 er cartoons. Jeg leser ikke cartoons av tegneserier. Pondus, Mickey Mouse og Donald Duck. Mine topp 3 bygninger, faen jeg er flink. Mine topp 3 bygninger. Eiffeltårnet, huset Ares og kinoen. Just say it. Anything in everyday life, telefon, venner og venner slash familie, altså YouTube. Ting som jeg setter i en person, altså traits in a person, altså de må ha en del noe av interesser det har, som ikke hvis vi er to helt forskjellige personer, da, ja, de må ha god humor og de må bry seg. Nummer 16 er influences, altså innflytelse, hvem personer som har innflytelse på meg, større YouTuberer, dokker og venner. Nummer 17 er drinks, og altså drikker. Jeg tar ikke alkoholdrikker, for jeg kan ikke navnene på dem. Men det er mange, utrolig mange som er gode. Men jeg kan ta vanlige drikker som brus og sånn. Burn, Fanta og Red Bull. Nummer 18, experiences, altså hva kan jeg ta på norsk? Opplevelser, Spillexpo, TG og når jeg var i Eiffeltårnet. Nummer 19, things to watch, Arrow, Chuck og White Collar. Nummer 20, og det siste, er YouTubers. Jeg tar bare engelske YouTuberer, så slipper jeg å si noe norske, selv om det er utrolig mange norske som jeg liker. Men engelske, Pointless Blog, Marcus Butler og Syndicate. That's it. Det var det for dagens video, og jeg håper du har likt det, så setter jeg utrolig stor pris på hvis du har trykt like på videoen, så ja. Og så hvis du
har flere sånne videoer jeg skal gjøre, så gjerne legge en kommentar, skal jeg gjøre dem. Da snakkes vi i en annen video. Dette var mye som jeg sa. Ha det bra!